Det er utrolig kjekt. Du får utrolig masse, mye mer enn i skole da. Hvis du har noe du har lyst til å gjøre, så er det liksom alltid noen andre som har lyst til å være med på det samme. Liksom. Altid noen som er interessert i det samme som du er. Man får jo virkelig venner for livet, og det er jo alltid noe å finne på. Og så får vi lov til å utfordre oss selv på for eksempel andakte eller samme type ting da. Så man vekser utrolig masse i trua og kommer litt etterpå. Og det er veldig godt å ha et kristent fellesskap rundt deg hele tiden. Du går og bor med der du går på skole med. Det fører til at du kommer deg nærmere. Du blir som en stor familie. Du blir kanskje like kjent med alle som går her etter en uke som du har blitt med å gå på en vanlig videregående skole. Vennene du får, du blir helt kjent med på en helt annen måte da, enn det jeg tror jeg ville blitt på en annen skole. Og du savner folkene når du er hjemme en helg. Egentlig så er jeg bare hjemme når skolen er stengt, men du må hjemme.